Et annet av Stavanger museums anlegg som er vel verdt å besøke nå i sommer, det er Jernalderlagården. Informasjon om Jernalderlagården finnes på tekst-tv side 153. Og nå i sommer så har Jernalderlagården åpent hver eneste dag. Som vi sitter nå, har det antagelig vært et hovedrom. Her har blitt gjort veldig mange funn fra diverse gjøremål og aktiviteter. Spinnehjul og vevtyngder, og det ble funnet rester av villplassene her. Så det dere ser her, originale, eller ikke originale, men der som det har stått, villplassene. Det rommet forbi her kan ha vært et grovkjøkken, der de har tilbrakt mat de har slaktet og sånn. Øverst har det vært et fjøs. Det andre langhuset, der ble det gjort mindre funn. Det har kanskje vært en slags festsal. Det er brukt veldig lite. Og oppast der har det også vært et fjøs. Jeg viser dere hvordan de har lagt melen. Den steinen her, en kvernstein, det er original. Nesten 1500 år gammel, det er funnet i Nigeria. Det ble funnet mange sånne steiner på denne gården også, blant annet den dere ser der. Men de har vært så nedslitte at de ikke kan bruke dem. Dette var kvinnearbeid, så de har nok vært ganske sterke. Ja, det valgte vi noe å få med i dette kulturmagasinet. Men vær spesielt obs på programposten Rogaland Rundt nå i sommer. Den inneholder veldig mye gode tips fra kunst- og kulturlivet i Rogaland.